Taşrami. Sınırsız helikopter. Aa. Start bu ne? Ya Eller mi? Live? Ja. Tror det i hvert fall. Skal vi se. Hei Er det greit? sann! Hallo, velkommen til en helt ny stream, og ja. Da får vi bare opp den her. Åh, du er live. Du er live. Ja, og vi er la meg Extreme Gaming. Er det greit?
spille litt Minecraft. Jeg prøver det, men skal vi se om det er bra her. Hvis jeg vil ta ned chatten litt. Har du frem chatten? Ja. Ja. Last deg litt til meg nå. Så vi prøver... ja, vi... Skal jeg prøve at... ja, jeg prøver litt Pixelmon da. Ja, du må lage en video etter hvert der du viser oss hvordan man legger til Pixelmon. Jeg skal filme en liten, ta en video hvis du vil, så kan jeg vise deg hvordan du, nei, forsker, laster inn Pixelmon da. Ja, du må vise deg til hele YouTube-en. YouTuberen. Ja. Da starter vi Pixelmon. Nesten vil. Vær så snill. Her sånn er, så går det litt sånn etter. Ja, det går litt etter. For at, jeg vet ikke, det bruker bare... litt dårlig signal akkurat nå. Jeg tror det er... Ja, jeg tror det. Ja, det er større lastene. Ja. Men hvis du prøver å skifte over til pause, og så tilbake til skjermen igjen, så tror jeg det skal bli bra igjen. Sånn, da spiller vi Pixelmon. Hei. Nå skal vi prøve chatten om det nå. Ja, men du bare går inn på Pixelmon launcher, du. Ja. Og så trykker på play. Trykk du bare på play? Det er noen spesielle greier. Last det litt igjen. Ja. Akkurat nå så synes jeg det var... Det er det jeg skulle ha gjort hele tiden. Kan den synes jeg litt? Sånn. Sorry hvis det er et bråk. Jeg vet. Nå er det masse folk nede i stua, så... Ja. Ja, det høres ikke til meg. Gjør det ikke? Nei. Ok, da høres det. Men det går kjempe mye etter, skal jeg si da. Ja, jeg vet det. Ja, til vanlig så bruker den bare å gå litt etter, men nå går den i hvert fall 30 sekunder etter. Om ikke 40 sekunder. Men hva er det her for noe da? Kan jeg ha chatten på skjermen igjen? Ja. Når du har fått omla opp. Vi gjør den litt mindre. Ja. Så kan jeg bare låse den. Jeg kan ha den på den siden. Sånn, og så... Direkte sendingen her. Kan du fjerne det? Du har jo 4 Minecraft oppe. Nei, faktisk 5. Det er alt. Jeg har 5 pikselmåneder opp. Ja. Liker dere best stream eller vanlig video? Er det ikke begge like bra? Hvorfor kan dere trykke begge igjen? Da trykker jeg stream, for jeg liker stream best. Takk for din hjelp. Ja. Hvem er det her for noen? Åh, jeg hater når det kommer sånn her. Kan de fjerne seg? Nei, jeg vil ikke fjerne seg. Jeg tror jeg legger på til deg litt, så ringer jeg deg opp senere. Ja, ha det. Ha det. Ja, da var vi alene da. Åh, hva den syns jeg? Dette fungerer jo selvfølgelig ikke. Åh.
Hvis dere ønsker å bli moderator, må dere være ja, nesten på hver stream og være veldig, veldig mye online. Og ja, sånn Extreme Gaming, han er online veldig mye, og så er han jo min venn også, så ja. Nå må du da gå her. Vær så snill. Men jeg tør ikke å lukke noen sånn at det ødelegger hele. Fy faen, hvor lang tid det skulle gå. Nei, det var den. Hvem har kommet lengst? Som ja. Den. Jeg tror det er den som har kommet lengst, er det ikke det? Nei, det er den. Ja, det er den. Nei, det er den. Jeg vet ikke. Bare for å være litt skritte på havet da, men han Cortez, han er faktisk... Han jobber på skolen med. Det er litt flaut, egentlig. Litt. Litt i grann. Men jeg synes det er så rart, men jeg har bare 22 abonnenter, men på videoene mine... Så er det denne feilen, den er sett 92 ganger, og masse andre videoer er sett i hvert fall over 50 ganger, og jeg bare, hæ, hvordan kan det skje? Kan ikke vi bare ta de her ned? Nå er jeg lei av å vente. Åh, her er fred. Close the program. Så er det oversett. Looking for something to the program. Nei, jeg orker ikke. Sånn. Close. Close. Hva er det her for noe da? Det er da Minecraft. Jeg har latt oss spille Minecraft, kom igjen. Vi spiller PvP. Nei, vi spiller Goldcraft. Og det er for seg. Fersken. Gable. Spiller Goldcraft. Goldcraft. Ok. Men vi må da forstette de. Nei! Slag! Det er ikke den. Ikke den. Ikke slag den. Nå er vi på tur her. Kom igjen. Ja! Nei, jo så slett! Når vi er faktisk der, når vi virkelig har kommet ferdig, ja, da skal liksom... Jeg skal bare få litt musikk hvis det går her. Nei, det går tydeligvis ikke, jeg vet ikke. Jeg lurer på om dere hører musikken eller ikke. Play... Jeg har suttet på PC-en i hele dag, jeg har sett på en Cortez, og ja, jeg... Bruno, jeg har streamet, jeg prøvde å ha kontakt med Extreme Gaming, som bor helt i Trondheim. Så glemte vi at vi hadde Skype, i stedet for å få en lang kontakt med noe fra PC-en. Så vi tenkte vi kunne ta en liten sånn stream ifra Skype da. Kom igjen da. Jeg er veldig dårlig i nett. Det er bare på, liksom på morgenen og sånt. Jeg har bra nett. Ifra refresh. Det der bruker ikke å funke. Aha. Ja, ja. Ja, kom igjen nå. Ja da. Sånn.
Vi spelar Google Craft. Se att det funkar, var så snill. Var så snill, nej, nej, nej. Inte se att det inte funkar. Var så snill. Ska vi se, vi kan ju prova att ta upp chatten lite. Ingenting mer än det som har varit för. Vi går back to game. Här är vi upp på Google Craft. Så kan vi trycka. Där. Jag kommer igen då. Vi ska trycka här. Vänta lite. Kan jag så inte gå nu? Och där. Och så trycker vi på stjärna. Och så tänd den. Kom igen. Sån vette. Nej, nu är det skicklig lag. Välkommen till Kristekrigen. Insane. Okej, tack ska du ha för den information. Då ska vi till... Okej, inte pröva att bli slått, Tobias. Inte pröva att bli slått. Okej, så vi kommer tillbaka till det. Oh shit, Kasvat. Nej. Nej. Jag ska inte komma tillbaka. Okej. Då kör vi. Vad det är med att jag ska spåna överallt här. Det är bra att spå på det där nu. Kom igen, Tobias då. Ja då. Tar alla det och... Sånn. Vi prøver på å drikke. Den. Den prøver jeg også å drikke på. Hva får vi da? Ingenting. Ingenting. Seriøst. Men. Nå må du vente. Ja da, fiskestang. Yes! Sånn det. Ah!